God dag, folkens. Velkommen til den 5. videoen i serien om drone i Norge. I dagens video så skal jeg gå gjennom noe som er litt komplisert. Det er vanskelig å henge med på de forskjellige reglene, men jeg skal prøve å bryte ned til de enkleste reglene i de laveste kategoriene av flyging. I videoen her så kommer jeg til å gå gjennom en tabell utgitt av EASA, altså European Aviation Safety Agency. Det er 3 forskjellige kategorier man kan fly i når det gjelder drone. Man har åpen kategori, hvor de fleste av oss normale havner innenfor. Og så har vi spesifikk kategori, som er litt høyere risiko. Og så har man sertifisert kategori, som er mer regler egentlig, som gjelder for bemannet flytrafikk i tillegg. Når det gjelder åpen kategori, så er det noen fellesregler som gjelder. Blant annet så kan du ikke fly høyere enn 120 meter. Du trenger ikke å være 120 meter opp i lufta, du kan være 200 meter opp i lufta også. Men hvis du står foran en klippe, så gjelder det fra nærmeste fast punkt i terrenget og 120 meter ut eller opp. Hvis du flyr nærme en hindring. Hvis hindringen er over 105 meter høy, og du er innenfor 50 meter fra den hindringen, så kan du fly 15 meter over den hindringen. Hvis du har seilfly, hvis du sender det ut for en klippe, så kan det være over 120 meter fra bakken på den klippa, eller fra bakken under den klippa. Men du kan ikke fly et seilfly over 120 meter over din egen posisjon. Når det gjelder flyging med seilfly, så er det også en maksvekt på Max Takeoff Mass, MTOM, på under 10 kilo. I tillegg så er det fellesregler på at du ikke kan ha med farlig gods ombord, og du kan heller ikke droppe objekter fra drona di i åpen kategori. Aldersgrensa er 16 år. Skal du være med noen, kan den du er med være under 16. I tillegg er det verdt å nevne at i åpen kategori så kan du kun flyge VLOS, altså Visual Line of Sight. Det vil si at du er nødt til å ha kontroll på og ha mulighet til å se droner til enhver tid. Så har vi noen underkategorier. Det er A1, A2 og A3. Jeg skal se litt nærmere på A1 og A3 i videoen her. De henger litt sammen, for de går under det samme nettbaserte kurset på flydrone.no. Hvis vi starter med A1, så er den også delt inn litt i 2 med tanke på området man skal flyge i. Og det området det skilles i om det er folk der eller ikke. Du kan ikke flyge over folkemengder, og du bør så langt det lar seg gjøre unngå å fly over utenforstående. Hvis du derimot må flyge over utenforstående, så skal det utføres med særlig varsomhet. Når det gjelder hvilken klasse på droner du kan flyge i A1, så er det selvbygde droner, det er legacy. Det vil da si droner som er kommet på markedet før 1. januar i 2023, og det er C0-merket droner. Både C0 leketøy og C0 ikke leketøy. Felles for alle de klassene er at de ikke skal være tyngre enn 250 gram. I tillegg så kan de ikke fly fortere enn 19 meter i sekundet, bortsett fra hvis det er en legacy-drone. Når det gjelder registrering av operatøren, så trenger du å gjøre det kun hvis det er kamera på eller andre sensorer. Da må du registrere deg som operatør på flydrone.no, altså til Luftfartstilsynet. Når det gjelder dronepiloten i A1, så er det ingen aldersgrense hvis at droner er selvbygd, eller hvis den er registrert som leketøy. Da må den ha CE-merking. Er det ikke noen av de 2 tilfellene, så må du være 16 år. Og da gjelder det samme igjen som jeg nevnte i sted, at hvis du har en ved siden av deg som er over 16, som har tatt eventuelle kurs og sånn som kreves i noen tilfeller, så kan du være under 16 selv. Eneste kravet til kompetanse på de klassene her i A1, det er at du leser brukermanualen på droner. Hvis man ser på den andre typen område under A1, så er det ingen planlagt flyging over utenforstående personer. Der må droner være klasse C1 eller A1 overgang artikkel 22. Den sistnevnte, A1 overgang, den gjelder egentlig ikke lenger, så den kommer ikke til å gå noe nærmere inn på. Vektbegrensningen her er på under 900 gram, og treffenergien skal være på under 80 joule. Og da er det ingen tidsbegrensning på den C1-klassen.
Når det gjelder operatøren i dette området innenfor A1, så må operatøren ha registrert seg. Her er aldersgrensa 16 år, eller samme tilfellene som i stad, at hvis du har noen ved siden av over 16, så kan du være under 16. Kravet til kompetanse her er at du skal ha sett gjennom brukermanualen på droner, du skal ha gjennomført nettkurs, og du skal ha gjennomført grunnleggende netteksamen. Kikker vi videre på underkategoriene, så har vi noe som heter A3. Den er grei å ta i sammenheng med A1, for det er samme eksamen som du tar, som gjelder for begge de underkategoriene. I A3 så er det også 2 forskjellige typer områder som er nevnt. Det ene er ingen utenforstående personer i området du skal flyge. Det andre er ingen flyging innen 150 meter horisontalt fra bolig, næring, industri eller rekreasjonsområde. Rekreasjonsområde kan for eksempel være parker og sånne ting. Kravet til drone innenfor A3 er at det må være klasse C3, C4, selvbygd eller legacy. Vektbegrensningen er at det skal være under 25 kilo, og på dem er det ingen datobegrensninger. Vi har samme på A3 som vi hadde på A1, at det er en sånn egen klasse der på A3 overgang, men den gjelder heller ikke, så den kan vi se bort ifra. Kravet til operatøren er at den må være registrert. Kravet til piloten er at piloten må være minimum 16 år, eller ha noen ved siden av seg som er over 16 år. Kravet til kompetansen på A3 er at du må ha brukermanualen til droner, du må ha gjennomført nettkurs, og du må ha tatt grunnleggende netteksamen. Det var det jeg tenkte å gå gjennom i dagens video. Jeg håper ikke det ble for komplisert, så det er faktisk ikke så avansert heller når du først begynner å se litt på det. Du kan gjøre faktisk ganske mye med åpen kategori, bare du tar det netteksamen og nettkurset. Hvis du likte videoen, så gjerne gi det en tommel opp, kommenter under. Jeg håper du har lyst til å abonnere på kanalen, og gjerne sette på en plingevarsel, så får du beskjed når jeg legger ut neste video. Er det noe innenfor drone i Norge som du lurer på, så er det bare å kommentere eller sende meg melding på det, så skal jeg se om jeg får laget en video som forklarer. Til slutt så har jeg et spørsmål igjen. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes!